Velkommen til Sondre og Paps. Og her er vi direkte inne fra Simen og Daniel. Nå har vi dopause! Yay! Yay! Så da synes vi litt senere. Hallo. Hei. Jansson. Hei. Jeg er så hyped. Ah, hei. Hallo. Der har vi Herman Place. Hallo. Logger du? Ja, det gjør jeg faktisk. Hallo. Eller Kasper. Går det bra nå? Ja, det går veldig bra her. Så det er ganske kul på mitt da. Ja, vi har møtt en fan. To fan. Vi har tatt bilde og skrevet autografer. Ja, det har vi. Vi har ikke fått skrevet så mange. Det startet nå, tror jeg. Så da kommer det nok ganske mange nå snart. Det gjør det. Ja. Randulle kommer dessverre ikke da. Nei, det tror jeg. Det håper jeg på, men det... Se så mange der her. Funket det, eller? Ja. Yes! Da skal det her bli min Hall of Fame YouTuber-kaffekopp. Sånn. Har du lyst til, eller? Ja. Ja? Sorry, ok, vent, da funker det sånn. Det var noe med! Ja. Ja. What the fuck is this? Ok, du trenger ikke ta med dette her. Sånn, ha det. Ha det.
egen YouTube-kanal og sitter og gamer på gutterommet. Det er såpass, ja. Og vi har snakket med dem flere ganger før, og hvis vi driver nå og snakker om et lite samarbeid, og vi skal game med dem, da. Ja. Så her har dere selveste Alan Walker. Ja. Er vi på Ego nå? Ja, det er vi. Vi skal snart reise. Vi skal kikke litt på butikken, tror jeg. Ja. Så skal vi. Vi må fort vårt hjem, for vi må rekke og se om Dulle får en pris. Ja, vi skal se på Gullsnutten, det må vi. Ja, det må vi. Neste år kan vi kanskje være med på Gullsnutten. Ja. Men vi fikk i hvert fall hatt det veldig gøy med å møte mange fans på Meetup og sånt. Ja, det fikk vi. Så skal vi ha en liten spisepause og få Egon. Nå har vi akkurat kommet hjem fra meetupet. Det har vært utrolig kult og veldig hyggelig. Jeg synes det var veldig hyggelig å møte Herman og Carol Clock. Og selvfølgelig fansen. Ja. Det er jo de kuleste folka ever. Og Kim Køste. Kim Køste. Køste. Og Daniel Lange Place faktisk. Og Jottersen. Og Grantersen. Og Martin da, Playmaker. Han var dessverre ikke med på videoen, for det... Vi filmet, men det ble litt dårlig, så vi tok ikke med det klippet. Men hvis du ser på videoen, så er vi skikkelig glad i deg. Vi liker deg, Martin. Vi ser på videoene dine. Utrolig bra. Jeg liker alle videoene dine. Håper du når flere enn 2000, mer enn vårt, hvertfall. Så, men ja, da tror jeg vi sier ja da. Så gjerne del med vennene dine. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på denne Simen, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av sånn. Så, ha det! Ha det!